Hei! Nå det tid for safari, og vi her. Og vi skal være sammen med deg en hel time. Og jeg gleder meg veldig. Og det jo sånn i safari at vi alltid har et tema da. Et tema som følger hele sendingen. Og det det Nora Helene som skal fortelle oss. Så da sier jeg bare over til Nora Helene. Dagens tema misjon. Ja, åh, det var Nora Helene med dagens tema. Og hva var dagens tema, Eva? Ja, det var mosjon. Mosjon? Ja, det viktig å trene. Ha. Et, to. Nei, Eva, det var ikke det Nora Helene sa. Hun sa misjon. Misjon? Nei, misjon, Eva. Oi, du, Helge. Jeg tror, Jamma, du må fortelle, hva misjon for noe? Det jo ikke å trene, da. Jeg tror egentlig du vet det. Jeg tror du har lagd nyheter med Josefine. Ja. Jeg bare tuller! Har ikke dere nyheter om misjon i dag? Det har dere, altså. Da kan du litt om misjon, Eva. Men det tar vi senere. Ja. Ok, så det litt hemmelig. Men hvis vi skal si litt om misjon før det kommer nyheter, da, Josefine. Hva kan man si, Helge? Hva kan man egentlig si misjon her? Som kort. Et oppdrag fra Gud. Et hemmelig oppdrag. Nei, ikke hemmelig. Et oppdrag fra Gud. Du, det temaet skal følge oss i hele dag. Synnøve, vi har litt forskjellig vi skal gjøre. Ja, masse. Masse. Vi skal lage litt. Ja, vi har alltid mat, og vi har alltid aktivitet og hobby og alt sammen. Ja. Så det blir ikke noen forandringer i dag, bortsett fra at vi gjør andre ting. Ja, masse forskjellige ting. Og Arne, han med, vet du, på Arne TV. Og da det også på tide å høre en sang nå, for vi har masse gode sanger med. Og Eva, du skal få lov å presentere sangen. Vær så god, Eva. For nå kommer Oslo Salt Children ned. Størst av alt! Del i det
helbredet syke og gleden var enorm. Han brøt et brød, disipler delte ut. Han mettet mange tusen, han var sønn av Gud. Det er jo sånn, Josefine, men når du er veldig, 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 veldig glad, ja, så bobler du over. Jeg vet det, når jeg ser på deg noen ganger, så er det liksom, slutter ikke å synge, og jeg må holde meg for ørene og sånn. Men det, sånn er det, ikke sant? Når du har fått gode nyheter, når du har blitt kristen og tror på Jesus og skjønt hvem han er, så bobler du over. Og det er det det står nå om i Bibelen, at det flyter over. Og derfor har vi tatt med vann i dag. Og her er det en krukke med vann, og så skal det flyte over med... Eller vi skal prøve at det ikke... Her har vi liksom... Jeg har i hvert fall laget et lokk. Det er fint. For det må vi ha på krukker. For ellers så vil jo bare renne ut. Så hvis jeg heller det over deg her nå... Jeg ikke gjør det. Hvorfor ikke det? For den der er hullete. Jeg har... Akkurat. I det lokket her så er det jo masse hull. Det er jo egentlig bare netting. Og det er jo derfor du gjør det du gjør nå. Du skal klippe et lokk. Av papp. Ja. Skal du lage lokk av papp? Ja, så da kan jeg bare helle og... Nei, du kan holde den, og så kan du gjøre det over hodet mitt. Nå skal vi se om dette virker, for nå skal vi prøve noe rart. Jeg tror vi skal ha litt sånn der under, ja. Du kan godt ta den over hodet mitt hvis du er sikker på etterpå, etter du har tatt blokk, hvis du er sikker på at den skal... Lover du? Ja. Nå skal vi se hvor tøff Josefine er. Så lenge du... Nå vet vi at det er hull her i hvert fall. Vi ser at det renner ut hvis du... Oi, sånn. Den er ikke helt tett. Ikke den, nei. Nå skal vi se. Hvis vi legger dette her over, da, i hvert fall. Prøver det. Og så snur den på hodet. Da skal det ikke renne ut. Og det gjorde det ikke. Nå kan du få gjøre det på meg. Hæ? Nå kan du ta den over hodet mitt. Ja, jeg må jo prøve å ta den her først, da. Nei. Ok, nå kan du ta over hodet mitt. Mm. Er du klar? Ikke mist den der, altså. Det kommer ikke noe ut, altså. Men hvis vi snur på den litt, så kom alt ut. Det er kjempekult. Dette går an å prøve hjemme hvis du har en sånn tynn netting, og ta en strikk over glasset, og lager et lokk av det. Så tar du altså en pappbit over, og så snur den på hodet og tar den forsiktig av. Prøv det hjemme. Men nå er det nyheter. Hva sier du da? Da sier vi bare over til nyhetene. Velkommen til nyhetene. Ja, nå skal vi snakke om noe viktig. Vi skal snakke om misjon. Og det har vi gjort før. Det har vi. Misjon, det handler om å fortelle om Jesus. Og det er derfor vi har gjort det før og skal gjøre det igjen. For det er viktig. Vi forteller om Jesus til land, eller i land over hele verden. Hele verden? Hele verden. Det er ikke vi. Eller de som er misjonærer, da. Og de, ja. Og de er flinke og reiser rundt.
Men alle kan være misjonærer. Nei, det kan vi ikke. Jo, hjemme, på skolen eller der du bor. Der vi er? Ja, du kan... Er vi misjonærer da? Hvis for eksempel du har venner som ikke er kristne, og du kan prøve å få dem til å bli kristne ved å snakke om alt som står, eller noe som står i Bibelen, eller gjøre dem interesserte til å lese Bibelen. Fordi misjonærer er det å fortelle om Jesus. Ja. Da er jeg misjonær. Du er misjonær. Men jeg trodde at noen reiste langt. Ja, de gjør jo det. Noen reiser langt for å fortelle om Jesus. Hvorfor det egentlig? Hvorfor kunne du være hjemme? Det er fordi det finnes, i noen land så finnes det få kristne. Gjør det? Og i noen land så er det noen som ikke har hørt om Jesus i det hele tatt. I det hele tatt? I det hele tatt. Det er jo helt forferdelig. Ja. Kanskje vi skulle reise ut? Og når han har sagt at når alle folkeslag vet hvem Jesus er, så skal han komme tilbake. Er det sant? Ja. Kommer han da? Da kommer han. Og da må vi skynde oss å fortelle dem alle sammen. Det må vi. Dagens vits. Den torsken ser dårlig ut, sa kona til fiskehandleren. Mye verre, kjære frue. Den er død. Det var bra. Ja, det var bra. Dagens tips. Alle kan drive misjon. Fortell om Jesus. Men hvordan? Hvordan gjør vi det liksom? Det er et tips. Det er å be for andre. Ja. Og hvis andre har det fælt? Så be for dem. Det finnes mange sanger som handler om Jesus og... Og mange kule sanger også. Mange kule. Det er veldig fint hvis man har det på iPod eller mobil eller sånn. Så kan alle høre om den. Ja, da kan alle høre på det via musikk og... Ja. Det er et lurt tips. Har du andre tips? Du kan spille MP3-spilleren sangen når du har venner på besøk. Ja. Du har sett sånne der klær og smykker og sånn. Har du? Er det misjonering? Ja, med sånn kors og Jesus på? Ja, det kan du egentlig si som misjonering. Ok. Du kan også finne filmer på internett som du kan spre videre. Eller legge på Facebook for eksempel, hvis du har det da. Da må du være 13 år da. Du må være 13. Mm. Ellers så finnes det klær og smykker, sånn som du sa. Jeg sa det. Mm. Men det finnes også et armbånd der det står www. JD. Det er ikke en misjonering. Jo, fordi da kan du, hvis du har et spørsmål eller er i en situasjon som du ikke selv liker, kan du se på det armbåndet, og der står det, hva ville Jesus ha gjort? Kan du spørre deg det spørsmålet? Hver gang du skal gjøre noe? Ja, hvis du sier, ja, hver gang du skal gjøre noe, og ikke finner ut hva du skal gjøre. Og da lever du sånn som Jesus, og da blir du misjonær. Ja, god tips. Dagens bibelord, Matteus 28, vers 19-20. Gå derfor ut til alle folkeslag, og gjør alle folkeslag til mine disipler, i det dere døper dem til Faderen, Sønnen og den Hellige Ånds navn. Og se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende. Og da kommer han! Nå er nyheten slutt. Tusen takk for oss. Jeg tror vi hører på en sang som handler litt om det med å misjonere gjennom å være et godt forbilde for andre. Og den heter Levende reklame. Vi hører på sang av Seven over til Levende reklame. Buksa. Du behøver ikke være populær. Bare
Ja, Josefine, herlig sang. Ja. Det er jo sånn, du sa jo der at Gud kan bruke alle, uansett hvordan vi er. Vi er jo levende reklame. Det er ganske bra. Ja, trolig bra. Du, det er jo tid for å lage mat. I dag så har vi tenkt at vi skal lage mat fra et annet land. Og jeg har fått en oppskrift fra en dame fra Indonesia. Og jeg tror de har noe som ligner i mange land. Er det det? En slags sånn snack som har med banan. Vi skal ha en slags rispapir. Ja. Og vi skal ha egg og litt mel og sånn. Det første vi skal gjøre da, er å lage en... Hva skal vi lage først? Pannekakerøre. Ja, en litt tjukk pannekakerøre. Vi har laget litt før, men nå må vi lage litt mer. Hvor mange egg skal vi ha? Ta bare ett egg oppi der nå. Et egg. Og så er det jo sånn at bananen er jo søt i seg selv, men skal bitte litt grann sukker. Ikke mye. Og så skal vi se om vi får satt den ned da. Se der. Og så må vi ha litt mel da, Josefine. Ja. Skal vi se. Da har vi to sånne mel oppi da. Eller tre tror jeg vi tar. To og tre. Rører du godt? Begynner det å bli ganske tjukt? Ja. Trenger du litt vann? Ja, det tror jeg kanskje er litt lurt. Litt grann vann oppi. Litt. Nei, kanskje ikke. Litt grann. Nei, for den skal være litt tjukk da. Yes. Er ikke det litt... Nei, ja, den er kjempebra, Josefine. Da skal vi gjøre sånn at når du har vispet ferdig, så kan du bytte med den under. Nå skal vi ha banan. Og banan er kjempedeilig. Vi skal ha sånn vanlig banan, ikke sånn stekebanan, for det finnes jo bananer som er grønnsaker også. Men denne her, den er jo litt søt. Det er vanlig banan som vi er vant til i Norge. Vi dyrker den ikke da. Nei. Men vi er vant til å spise den, ja. Da deler jeg bananen sånn, og så deler jeg den. Sånn, er det bra? Ja. Og så har du det klar da, så da skal du dyppe den ned i. Men du, vi må jo ha noe mer her, Josefine. Du skal jo pakke den inn, skal vi se. Ja. Her, Josefine. Tar du den da? Skal jeg ta den? Nå skal dere se noe spennende. Men du, jeg tror vi skal begynne litt, ja. Og så skal dere få se noen som driver med basar. For basar, det er en fin måte å få inn penger til misjon, ikke sant? Mm. Bjarte Lauthaug har laget en sang som heter «Vi har basar». Så kommer vi tilbake. Ja. Det står tre unger med et bord i veikanten her nede, og håper noen kommer snart og ser det. På bordet ligger fine leker, bamser og en kake, og er du heldig får du kanskje smake. De har basar, de har basar. Det det de har, det det de har. Kanskje kjøper jeg et lodd. Kom og kjøp et lodd. Vi er med. Stopper det en dame og en gutt i rutet skjorte, og se, nå er det nesten kø der borte. En dokke får nytt hjem, og en bil har skiftet deier, og selgerne de takker og de neier. De har basar, de har basar. Det er det de har, det er det de har. Kanskje kjøper jeg et lodd. Kom og kjøp et lodd. Vi er med, med. Den smiler fra et glansbilde som varmer.
Og barna sender 400 kroner til misjonen. Og jeg har fått en bamse uten armer. De har bazaar. De har bazaar. Det det de har. Det det vi har. Det var bra jeg kjøpte lort. Kom og kjøp. Det var en flott bassasjang da, Josefine. Mm. Du, nå tenkte vi at vi, dere skulle få se litt her da. Nå pakker du inn bananen ja. Som har ligget i pannekakerøret. Da tar jeg. Den, vi har den liksom som et, ja, en stjerne, kan du si. Ja. Tar jeg den ene kanten over bananen. Mm. Bretter jeg inn sidene. Så ruller jeg. Så tar jeg egg. Egg som lim? Ja. Ja, det er kjempebra. Sånn. Bare ta en liten kladd der, og så... Sånn. Ja. Har du... Så bra. Her må du... Du, vi har jo egne stekere. Hvordan går det med dere der borte? Veldig bra. Det går bra. Vil dere ha flere bananer å steke, eller? Gjerne det. Vær så god. Dette er jo så godt at vi må ha masse, tror jeg. Åh, dette er kjempegodt. Har dere noe? Vi bare holder på, vi, altså. Dette er jo fra Indonesia, Synnøve, ikke det? Mm-hmm. Ikke det de sa? Jeg tror ikke bananen er fra Indonesia. Men, hvor er Indonesia? Rett til siden av Korea. Hvor er Korea? Det er Stillehavet. Stillehavet. Asia. Det er langt unna. Langt unna oss. Det er jo sånn at misjonærer reiste jo langt. Det var jo lengre å reise den gangen også. Da, for... Den gangen? Nei, før ikke. Før i de gamle dager? Nå tar vi jo bare fly. Ja. For før så var det jo masse misjonærer som ble sendt ut av Norge. Så Norge var et av de mest... beste til å sende ut misjonærer. Hvilket land det best til å sende ut misjonærer i dag? Sør-Korea! Det er det. Så derfor passer det veldig bra at vi har sånne vårruller i dag. Nå ja. Det er ikke vårruller. Det er bananruller. Bananruller, ok. Så nå er det Asia som er flinkest til å misjonere i andre land. Men misjon kan jo være hjemme. I Norge og i Sverige og i Danmark også. Du kan misjonere på gata, eller? Bøkker være bøkkedra til Asia for å misjonere. Ja. Du, Helge, har du og Arne snakket noe om misjon, eller? Nei, det ble ikke så mye. Det ble litt grann. Men det ble litt krangel, skjønner du, i dag, denne gangen. Krangel? Ja, nei, det var, jeg snakket mye om tran. Om tran? Ja, beklager det, altså, men det var... Det ble det. Ja, men altså, ja, men hva har tran med misjon å gjøre da? Nei, kan ikke vi se da? Se og lære. Skal vi se på Arne om tran? Har vi lyst til det? Ja. Det kan jo hende vi lærer noe av det også. Ja, vet du hva, jeg liker jo tran da, så det kan være en god idé. Ja, ja. Nei, vi kan jo fortsette å steke her vi altså. Så kan vi jo se på Arne og Helge, og så snakker de om tran over til Arne TV. Nei, men jeg skal ta en prat med han, ja. Ja, ha det bra. Arne. Nei, slutt da. Vi må ta en prat. Nå igjen. Det går bra, fordi jeg har akkurat snakket med læreren din, ja. Å, hen, ja. Ja, og det var hun som ringte, fordi... Det har skjedd noe spesielt der. Hva da? Hun sa at du hadde helt noe tran opp i melken til alle sammen. Alle i klassen din. Var ikke det fint? Nei, det var ikke fint. Det ødela jo melk. Det var vel fint
riktig øl. Det skjø... Melken ble... Altså, alle fikk melken ødelagt. Det bare tull. Har du smakt melk med tran? Tran bra for deg. Tran veldig sunt og godt, ja. Hvis du ikke heller det opp i melken. Det har kanskje ikke så lurt meg. Det var ikke det. Men alle nå har tran. Ja, det sier Marianette. Hun sa alle nå har tran. Ja. Fordi det sunt. Ja, jo, men du kan ikke gjøre det på den måten, altså at du heller melk opp i tran og tvinger alle til det. Det ikke sikkert alle liker tran. Alle nå ha! Har du tenkt å gi tran til hele verden? Hele verden! Nå ha tran! Fordi det sunt. Spesielt i Norge. Ja. Ikke gjør det der mer, Arne. Fordi, altså, alle må få velge selv om de vil ha tran eller kanskje noe annet. Vitamintabletter eller... Det ikke du som kan bestemme det, vet du. Ja, men jeg syns jo at alle må ha det, fordi det så sunt. Nei, ja. Du må la andre få velge, og så må du ikke gjøre det der mer. Og så synes jeg det kjempefint at du drikker tran. Du kan heller fortelle det, hvor viktig det sant? Ja, jeg skjønner det da. Ja, du kan si at det godt og at det sunt og alt det der, men ikke tving de til å gjøre det. Sant? Ok. Har ikke du liksom gjort det sanne da? Ikke, jeg har aldri helt tran opp i melken, men... Noe av det sanne... Noe sånn viktig, liksom. Har ikke du tenkt at noe viktig som alle nå har? Jo, altså, en ting kan jo... Det tror jeg du enig med meg, Arne. At det, en ting jo at alle må få tro på Jesus. Ja. Ja, og da må de ha tro til Jesus, og vi må tvinge dem til... Nei, vi må ikke tvinge dem, for det kan vi ikke gjøre, fordi... Vi må fortelle dem, det kan vi, om Jesus og at det viktig, og at når de tror på han så får de evig liv, og så vise dem hvordan det livet med Jesus sant? Og så må de få velge selv. Ja, de må vel det da. Ja. Og sånn det med tran, sånn det med Jesus. Hele verden må få vite det, at tran viktig, og Jesus viktigst. Og så får de velge selv. Er du enig? Jeg helt enig. Ok. Nei, i all verden, hva dette for noe? Du tran! Nei. Tran i kaffe, det ikke så veldig godt. Er du sikker på det? Ja, men jeg har prøvd den nettopp. Men tran for seg selv, det veldig godt. Men, altså... Dette med misjon, det jo det vi skal snakke litt om på sengekanten. Vi vet at liksom det å tro på Jesus, det kjempeviktig, og det må jo alle... Er det ikke sånn da? Alle. Alle må jo tro på dette her. Nei. Alle må ikke. Det ditt eget valg. Ja, men alle må jo. Ja, for at Jesus skal komme på jorden. Ja, for at de skal få evig liv og sånn. Ja, men vi kan ikke tvinge folk til å bli kristne. Ja, men det skulle nesten ønske at vi kunne det noen ganger. Ja, men da er de nesten ikke som de kristne, selv om de liksom... Hvis man tvinger dem, så er liksom... Da er de bare kristne fordi de redd for. Redd kristne? Ja, kan du si. Redd for at de skal få det og det den personen har tvinget dem til. Da er det sånn slavekristne, ja. Da. Det ikke sånn frikristne. Nei, det jo sant. Så de må jo velge selv, som du sier. Det litt trist hvis de velger det, ikke velger det. Da. Ja, men det egentlig... Det dumt for dem.
Men for at de skal velge, så må de jo... Høre. De må jo få høre dette her. De må jo få velge, vite hva de velger, og velge bort. Hvordan skal vi gjøre det? Vi er misjonærer. Ja. Vi er misjonærer, og de er det ikke mange av. Jo. Kjenner du noen misjonærer? Vi er misjonærer. Og det er jo helt sprøtt å tenke på. Fordi alle som er kristne er misjonærer. Det står i Bibelen til og med. Hva er det å misjonere? Kan vi si det helt, helt klart? Det er å reise rundt og fortelle om Jesus. Ja. Og vi trenger ikke å reise veldig langt heller. Kan reise til naboen. Ja, og fortelle om Jesus. Og Jesus sa jo at dere skal være mine vitner. Og det er egentlig å fortelle om Jesus. I nyhetene så nevnte du et bibelvers. Ja. Det heter, vet du hva det heter akkurat de bibelversene der? Misjonsbefalingen. Ja. Da. Skal vi sette over til en sang da? Ja. Har du en sang på lur? Ja, da sier vi over til Lisa Børu med Dina. Hun ble behandlet både hjertelig og ond.
Ja, det var Dina det med Lisa Børum, og det en utrolig fin sang. For det jo sånn at det har vært mange misjonærer som har reist i mange land, og så det jo sånn at man trenger å få mat, man trenger å få hjelp, og det jo at man begynner der. Det har vært utrolig mye bra på det. Men sangen handlet jo om det, at vi kan være med å gi, og det kan vi gjøre på mange måter. Ja. Vet du hva, Synnøve? Her sitter jeg med noen strikkegreier. Strikketøfler. Vet du hva jeg tenker på da, når jeg ser på alt dette fine her? Med misjon? Husarbeid. Nei. Husarbeid. Du, jeg tenker på kvinneforening. Har du hørt om det? Kanskje du har en bestemor eller en mor som har vært med på det. I Norge så har det vært noen som heter kvinneforeninger som har vært veldig, veldig lenge. Og fra gamle så var det unge damer og gamle damer, og de var både rike og fattige. Og selv om de var fattige, så kunne de være med å hjelpe andre. Mm. Og fortelle om Jesus. Men å hjelpe dem til å ikke fryse på beina, for eksempel. Gjøre små ting. Sånn, strikke sokker og sende. Ja. Unnskyld. Du vet, jeg har en mor som er på kvinneforening. Ja, jeg er på kvinneforening, og det du også. Ja. Mm. Du, den bøsse her, det en sånn gammel bøsse, som også blir brukt på en kvinneforening. For man kan jo gi penger også. Ja, det jo ikke et møst, men det jo praktisk det også. Ja. Det jo lettere å gi det enn tøfler. Hvis man ikke noe glad i strikke eller noe sånt, så kan man... Og det som var så fint, dette en gammel sånn kollektbøsse. Oppi her så la de sånn demper. For de ville ikke at de som ikke hadde mye penger, at det skulle høres at man ga forskjellig. Så la man sånn nedi sånn at man ikke skulle høre lyden da. Skumgummi. Så har man lagt sånn skumgummi, så merker ikke noen. For det jo ikke viktig hva man, hvem som gir hva. Alle kan være med å gi eller lage. Det veldig spennende. Du, nå skal vi vise deg. Altså, vi kan jo lage bøsse og ha på bordet hjemme. For det ikke alle som har like fancy fin bøsse som oss. Nei. Og derfor så har vi nå tatt et Noja-glass. Ja, bare et vanlig glass. Bare et vanlig glass. Bare så lenge det laget et glass, så det et bra glass. Litt papir. Litt papir. Mm. Gavepapir, vanlig papir, avispapir. Ja. Så kan man gjøre det litt sånn morsomt å gi, hvis man har noen småpenger eller noe, så kan det bare stå på bordet. Bare putter oppi. Du, Synnøve, du lager den bøssen nå, men du har jo datatips. Dette var jo et slags tips, og nå skal jeg over til teknologiske tips. Og det har litt med misjon, i hvert fall noen som driver med misjon, da. Mm. Ja, ok. Det sant. Og jeg tror du vil at vi skal se på det nå. Jeg vil gjerne det. Ja. Så da sier jeg bare over til mine datatips som til deg. Velkommen til dagens datatips. Og dagens datatips har litt med misjon å gjøre. For nettsiden som jeg har gitt dere tips i dag heter rett og slett Det norske misjonsselskapet, eller altså da, rett og slett nms.no. Dette da rett og slett en organisasjon som det står her, en brobygger i ord og handling. Et misjonsselskap, det da rett og slett en organisasjon som går ut i verden, eller kanskje i det landet de rett og slett, sitt eget land, og rett og slett da misjonerer, snakker om Jesus, og deler det til mennesker som bor der de drar. Denne nettsiden, grunnen til at jeg anbefaler den, fordi at i dag så tenker jeg litt på dere som sitter og ser på, som på slutten av videregående, og som sitter og lurer på hva i all verden dere skal gjøre, eller kanskje rett og slett har sagt nei takk, sagt opp til en jobb, og har lyst på noe nytt, reise litt ut i verden, og snakke om Jesus samtidig. Da dette en ganske god nettside å starte på. For dette en av mange organisasjoner som kan sende deg til utlandet og la deg hjelpe deg med misjonering. Du kan rett og slett reise ut som ettåring. Det clouordet her, altså. Så det, gjennom denne her så kan du, du kan se og lese litt om NMS i verden. Og se her, her alle landene som de jobber i. Ettåringsinformasjon kan du jo egentlig lete fram selv, for det veldig lett å finne generelt. NMS i Norge, du kan være ettåring og reise i Norge også. Ettåring betyr rett og slett at du reiser hjemmefra og jobber i ett år i en menighet. Og der får du lønn, og det som en ordentlig jobb egentlig.
Og hva slags jobber du får I den menigheten, liksom varierer litt fra hvilken menighet du kommer I. Yes. Her står det også om leirer på dette misjonsselskapet, og jeg bare anbefaler at dere går inn på siden og ser litt mer, og ser om dere finner noen spennende ting som kanskje passer akkurat til deg. Dette var rett og slett mitt dagens tips. Hvis dere finner noe fint på siden som traff dere, så legg gjerne igjen en kommentar. Vi sees til neste datatips, eller I studio. Rett og slett tilbake til studio! Yes! Ja. Da det vel på tide med litt hilsen her ved tavla og tips. Det her det kommer hilsener og tips fra dere. I dag så det et tips som kommer. Og det har, ja, det har litt med toppetau å gjøre. Det sånn at rundt omkring I landet så finnes det butikker som sånne misjonsbutikker som selger brukte ting. Så hvis du trenger et toppetau, så behøver du ikke gå I en butikk. Da kan du gå der og da gir du penger til misjon. Eller hvis du har et toppetau som du ikke har bruk for lenger, så kan du gi det til den butikken, og så kan noen kjøpe det. Og da har jo du vært med misjon, da. Det synes jeg ganske kult, altså. Så den hoppetauet, det skal henge på tavla vår I dag. Og nå det på tide å høre en sang. Og det Oslo Soul-skilderen som snakker om det å lære oss å gå ut, da, og fortelle om Jesus. Så den sangen heter rett og slett «Lær oss å gå». Fin sang. Åh, vi har hatt om misjon I dag. Og misjon, det jo så mange ting, men jeg sitter her med den nye, jeg har fått ny bibel, og jeg synes det så gøy, altså. Så jeg bare koser meg nå, for dette min. Så tenker jeg på at, Helge, det jo noen som sitter og oversetter dette. Hva tenker du om det, Eva og Helge? Nei, for det fordi ikke alle skjønner norsk, skjønner du vel? Nei. For hvis den hadde vært på japansk, så hadde ikke jeg skjønt noen ting. Det var det jeg skulle si, da. Men det jo det. Viktig del av misjonen. Vi skal jo vitne om Jesus, og Jesus, det står det om I Bibelen. Ja. Det det jeg skulle si. Ja. Så, det en del Guds ord. Ja. Det handler om oversettelse. Misjon handler om oversettelse av Bibelen. Vet du hva? Misjon så kjempemye. Det handler også om oversettelse av mange bibler, som gjør at vi kan lese Bibelen på vårt språk. Ikke det flott?
Og da har jo vi laget den fine bøssa her i dag, Synnøve. Eller fin og fin. Ja, enkelt. Enkel. Funksjonell. Ja, akkurat. Vi har jo ikke fått putta her da. Så vi må putte opp i. Nei, det må åpne opp i hvert fall. Ja. Og så har vi lavet mat fra et annet land. Mm. Bananer. Som, og jeg har fått oppskriften fra ei fra Indonesia. Dette tror jeg asiatisk. Indonesisk? Ja, indonesisk kan hende det har de i mange land. Har dere lyst til å smake, eller? Ja. Og det land som sender flest misjonærer er? Korea! Ja, tenk på det da. Har du lært mye da, du? Ja. Men jeg har hørt at det kommer misjonærer til Norge også, ja. Ja. Tenk på det. Fra Korea. Det er jo helt utrolig. Du, nå må vi smake litt. Jeg, må legge, jeg er litt redd for det, men jeg vet om en sånn annen bibelhistorie også, Helge. At det var i Japan. Nei, det var i Kina, var det? Hva var det som skjedde der? Det var utdeling av bibler. Kan ikke dere to fortelle den? Oss to? Det var for... Det, var, det har vi sett sammen, det var, og det var at folk gikk langveis da, bare for å få tak i en bibel. Hvor mange bibler er det vi har? 100 000! Nei, vi har i hvert fall kanskje 10-20 bibler hjemme. Men de, det var veldig vanskelig å få tak i bibler, og det var så viktig for dem. Så de gikk langt, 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 bare for å få tak i en bibel. Og de gråt av glede. Tenk på det. Og da har det jo vært noen som har drevet misjon og hjulpet til å gi penger sånn at de kunne kjøpe de biblene. Og så har jo noen også oversatt det. Mm. Så tenk, misjon er kjempemye. Og så snakket vi om dette med sånne butikker som selger brukte ting. Det også er jo misjon, da. Så jeg synes vi er... Og du, hva hadde dere på nyhetene? Dere hadde veldig mye fint på nyhetene. Har du noe å si om misjon fra nyhetene? Jeg har ikke så mye å si akkurat nå. Du har ikke du mer? Bare at de her var veldig gode. De var veldig gode. Ja. Ja, men du, dette var det vi hadde om misjon i dag. Det har vært en spennende sending, og jeg har lært veldig mye mer om misjon. Misjon er ikke bare å ha barn i andre land og hjelpe dem, men misjon er også at vi forteller om Jesus der vi er, til naboene våre. Og sånn som de sang Seven, vi er levende reklame. Da håper jeg dere har lært mye i dag, og at dere har fått lyst til å lage maten og gjøre noen av aktivitetene. Vi sier takk for oss. Vi ses om en uke, håper jeg. Ha det bra! Takk for i dag!